Jeg heter Carmen Sofie, og jeg gikk på KIS fra 1. til 7. klasse, og gikk ut i 2016. Min lidenskap er trening, og målet mitt er å bli verdens beste kvinnelige alpinist. Jeg sluttet på KIS for å starte på Norges toppidrettsgymnas ungdomsskole i Bærum, hvor jeg nå går siste års i 10. klasse. Jeg føler det har vært en stor fordel for meg å ha gått på KIS, spesielt når det gjelder engelsk, fordi man får en helt annen engelskforståelse når man prater engelsk i hverdagen, som man gjør på KIS. Noe av det beste jeg synes om KIS er at man er omringet av et veldig kreativt læringsmiljø blant lærere og medelever. Og jeg husker godt den gangen vi fikk lov til å lage våre helt egne stop-motion-filmer av Lego-figurer i 4. klasse. Noe av det viktigste jeg har tatt med fra KIS er verdiene som vi lærte veldig mye om. Jeg husker godt at helt siden 1. klasse så hadde vi mye fokus på de forskjellige IB Learner Profilesene. Og dette var blant annet å være en nysgjerrig, en risikotager, en omsorgsfull og en reflektert og balansert elev. Jeg er veldig glad for at lillesøsken mine går på KIS i dag og utvikler seg med gode verdier. Jeg fortsetter min alpinsatsing, og i mars skal jeg til Italia for å representere Norge i det største internasjonale barneskirennet. Ha det bra! Tusen takk for meg!